Hvor det blitt av den hellige treenigheten med fitta, rock og revolusjon? Se her! Stavangers største kuk! Tennis! I frelseren Jesu Kristi navn, tennis! Hva har dere fått AIDS, eller? Skeptisk! Jævlig skeptisk! Helge Ombo! Hvor i faens land får du det fra at Helge Ombo i det hele tatt skal bevege seg i nærheten av en jævla tennis? Er du da? Er du også med på galskapen? Du kan vel si at Jarle her på mange måter er Stavangers svar på Mark Knopfler. Japan! Ah, kreft i hendene! Faen jævla synthesizer på! Faen altså, motgang! Du går på en trøkk i livet, og hva gjør du? Legger du deg ned og griner sånn liten drittunge? Nei, du reiser deg! Hvis du vil begynne å drikke te og høre på Sting, så er det greit for meg, men kan du ikke i hvert fall si det til meg? Du og faren, dere driver ikke en sånn liten sånn slags butikk her, gjør dere det? Nei. Nei? Selger ikke noen planter, kanskje, eller noen krydder? Vil du ha pott, eller vil du dø uten selvrespekt? Pottmann, bingogress, sirkusgrønt, weed, tryllestøv, Peter Pott, gumla med pott i, er det... I helge, frelseren Helge Kristus, pint av Pontius Pilatus, sant? Faen, du er ikke så verst, Yngve. Det har jeg alltid sagt. Gå inn i nøy på sola. Hva faen er du da? Du er en kopi av meg, for faen! En dårlig gang nå!